Jesus, jeg bare takker deg for at du taler til oss. Takk, Hellige Ånd, du som er talsmannen, at du taler gjennom ditt folk og dine tjenere. Og du minner oss på hvem du er. Og din store omsorg, men også din allmakt og din hellighet midt iblant oss. Herre, jeg takker deg for at de tankene som du har for oss, de er høyere enn vi noen gang kan tenke. Men takk at det er tanker som bare er gode. Det er fredstanker og ikke tanker til ulykke. Takk her at du har bana en vei. At vi skal få lov å vandre på den og i den. Takk at det er du som er veien, Jesus. Takk herre, du sa ganske enkelt, følg meg. Og så skal jeg gjøre dere til menneskefiskere. Priser deg, Jesus. Amen. Ja. Søndag kveld. Siste møte plutselig igjen. Jeg vet ikke hvordan det skjer. Jeg kommer på fredag, og plutselig så er det søndag. Jeg vil bare få si igjen, tusen takk for at jeg får lov å komme, at jeg får lov å ta med meg alle disse her menneskene. Så. De kommer igjen og igjen nå, og jeg hører rapporter, det er flere som skal være med oppover. Og det som er, vi har jo da laget et begrep, da vi har laget mange begreper, men vi har laget et begrep som heter altså Ballangens helg. Og nå har vi tatt det med oss som et begrep. Så om 14 dager så skal vi ha Ballangens helg ut på Sortland. Og da fyrer vi leis på samme måte som her. Og da er det jo akkurat samme. Det er fredag, det er full pakke på lørdag, det er full pakke på søndag. Og så kommer Jesus og berører mennesker. Og vi har også hatt med oss folk til Sortland, men vi sier det er Ballangens helg. Det er Ballangens tilstander, det er det vi har. Det er ikke noe annet som gjelder. Men det som er så fantastisk for meg, hvorfor sier jeg, for kan du si, når jeg tar med meg mennesker opp hit, så er det litt egoistisk også. Fordi at altså, vi hjemme i min del av landet, da, altså på Østlandet, vi er jo ganske bortskjemte, og det er litt sånn som Roy Daniel sier, at vi mangler denne sulten, denne driven etter å bli berørt av himmelen. Den er på en måte, for det er veldig sånn at vi skal ha samme preken tre ganger om dagen, vi skal ha, og alle har gått på høyskolen for ledelse og teologi og lært seg tre punkter til ditt og åtte punkter til datt, og det er veldig sånn at den hellige ånd har kanskje ikke alltid like mye spillerom til å gjøre det som Gud har på hjertet. Men det som skjer er at når jeg tar med meg mennesker opp hit til Ballangen, så møter Gud mennesker på så på dypet at da får jeg lov å ha sånne ildfakler rundt meg hjemme. Det er fantastisk. For det er jo altså, Roy Daniel, det er jo en ting da, nå forventer vi at vi bare skal ha kjempefyr løs hjemme her nå, det er jo bare kjempeherlig. Lisbeth er jo også en av de som vi henger sammen med hele tiden. Hun er jo fyr og flamme og setter jo hele byen på huet alene omtrent. Og det at jeg nå denne gangen har fått muligheten til å ha med meg mannen min, og det at vi får lov til å stå skulder ved skulder og bare slippe løs den hele tiden, altså, det er fantastisk at dere lar oss få lov. Det har jo skjedd mye denne helgen da. Helbredelser. Folk har fått tungetall, folk har opplevd Gud på så sterk måte, inkludert meg selv. Det er nesten for hellig til å snakke om. For det er hellige øyeblikk når Gud møter oss. Det er så hellig at det er ikke noe sånn på en måte, det blir litt internt på en måte, men det er stort at han møter sitt folk på den måten som han gjør. Men det er ikke det jeg skal snakke om, jeg vil liksom bare få det sånn ut av meg, at jeg er så glad og så takknemlig. Og det var sånn, du må jeg bare si, altså. Altså her, det går ikke an å snu ryggen til. Hvis du bare tar en pitteliten tur for å pusse nesa eller lignende, så har du gått glipp av noe. Det er jo håpløst! Altså,
Ja, og så som dere som ikke har vært der før I dag. Sorry. For her har det vært fyr og flamme, altså. Det har vært full, altså det har vært så du faktisk fysisk har slått gnist og smelt så du har hørt I øra. Selvfølgelig når jeg tok meg en liten tur ut. Så jeg har ingen skyld I den der. Absolutt ikke. Men det sånn at når da kommer jeg, når jeg da kommer opp og så får jeg se det her og det jo liksom, det som så godt, så får jeg se at oi, nå har det skjedd noe. Og da det ikke sånn der liksom, åh, det skjedde noe, jeg fikk ikke med meg. Det var bare sånn der, så plutselig så står jeg og stortuter som en annen unge og griner og bare, åh! Og så må jeg si fra etter hvert at jeg ikke lei meg, jeg bare glad. Jeg bare så glad. Man blir så glad og takknemlig når Gud møter mennesker så sterkt. Det så stort å få være med på, så det er fantastisk. Og jeg forventer frukt av det som skjer her. Jeg forventer ikke at det skal bare være en opplevelse at folk kommer til ballagen og så ruller de litt rundt. Og så jeg forventer at det skal komme frukt. Jeg forventer at når Gud har rørt over deg på dypet, så skjer det en forvandling. Og så skal mennesker få kjenne det og merke det. Det forventer jeg faktisk, fordi Gud så stor. Amen. Skal vi gå inn I ordet? Ja, men jeg har brillene på. Åh, takk Jesus. Halleluja. Jesaja. 52. Faktisk. Ingen vet hvor Solfrid stopper I denne bibelen noen gang. Jeg overalt. Jeg hadde egentlig lyst til å begynne liksom på veldig tidlig, og så bare lese kapittel for kapittel, men jeg tenkte kanskje det ville bli litt sånn voldsomt. Så jeg tenkte vi starter I Jesaja 52. Og ifra vers 1. Våkn opp. Våkn opp. Og kle deg I din styrke, sier Ta på deg ditt høytidsskru, Jerusalem, du hellige by. For de uomskårne eller urene skal ikke komme inn I deg igjen. Ryst støvet av deg, og stå opp. Ta sete, Jerusalem. Gjør deg løs fra båndene om din hals, du fangne, Sions datter. Jeg skal bare stoppe der. Dette her med utropstegn hele veien. Dette vår. Du skal reise deg. Du skal våkne. Våkne opp, våkne opp. Ta på deg. Ditt høytidsskrud. Rist støv av deg og stå opp. Og gjør deg løs fra båndene om din hals. Og så videre vers 3. For så sier Herren. For intet ble dere solgt, og uten penger skal dere bli gjenløst. Ja, så sier Herren. I sin første tid dro mitt folk ned til Egypt for å bo der som fremmede, og siden undertrykte Assyrde uten noen rett. Og nå, hva skal jeg gjøre her, sier Herren. For mitt folk ført bort for intetets herskere brøler, sier Herren. Hele dagen gjennom blir mitt navn spottet. Derfor skal mitt folk lære å kjenne mitt navn. Ja, på den dagen skal de lære å kjenne at jeg den som sier, se, her jeg. Utropstegn. Se, her jeg. Og så kommer det verset som jeg gjerne da skal stoppe ved, som jeg understreket selv akkurat her. Hvor fagre på fjellene hans føtter som kommer med gledesbud. Som forkynner fred. Som bærer godt budskap. Og som forkynner frelse. Og som sier til Sion, din Gud regjerer. Hvor fagre på fjellene. Hans føtter, altså den, kan du godt si hennes føtter, også, som kommer med gledesbud, som forkynner fred, og som bærer godt budskap, og som forkynner frelse, og som sier til Sion din Gud regjer. Jeg skal bare stoppe her litt, ikke lokke igjen Bibelen din, for vi skal lese litt mer. Når du I dalen, når du kjenner det tungt,
når det tøft og når det vanskelig. Du kan ikke være på toppen og på høyden og halleluja hele tiden. Det for blåst der oppe, det ikke noen næring der oppe, det kun herligheten, men det ikke så mye annet. Du må ned I dalen innimellom, du må gjennom dødsskyggens dal, du må styrkes, du må lutres. Og når du nede I dalen, så hender det noen ganger at det kan være så mørkt, og så tungt, og så tøft at du føler at fjellet bare skjuler deg, og sier, Gud, hvor du? Hvor jeg ser ikke lys, jeg ser ikke hvor du men jeg ser ingenting. Du kan kjenne at du så langt, langt nede I dalen, at du ikke klarer å få kontakt med Gud engang. Ja, for det går an å være der selv om du frelst. Det går fullt an det. Jeg kjeler I halsen. Sånn. Men da, når du der, hvor fantastisk det når en bror eller en søster I Herren kommer over fjellet ditt og møter deg og kommer og forkynner ordet. Hvor viktig det at noen kommer over det fjellet du har I livet ditt og ser deg og forkynner gledesbud som forkynner fred som bærer godt budskap som forkynner frelse og som sier til Sirion din Gud regjerer og du verden du kjører Hansen fordi jeg full fyr under plattformen kjære Jesus takk Jesus jeg har vann men jeg hjelper ikke noe Halleluja. Når noen villig til å gå den ekstra mila, når noen villig til å komme over ditt fjell, over dine problemer, over din situasjon, og si, Gud regjerer, Gud har kontroll, han kommer til deg, og jeg har med et gledesbudskap til deg. Han skal fri deg ut. Han skal gi deg det du trenger. Og budskapet som vi har. Vi må gå over fjellet I menneskers liv. Over toppene. Og vi må finne dem der de skjuler seg. Der de gjemmer seg. Der de kanskje har blitt skremt av livet. Vi må føres over fjellene, over dette her som ser ut som at vi ikke når inn til mennesker. Og vi må løpe, og vi må være frimodige, og løfte blikket, og la han lede oss over, og ta tak I den personen som ligger der. Det sånn som når Jesus forteller om dette her med, da han mistet den ene sauen av lignelsen, vet du, om de 99. Og så hadde han mistet den ene. Og hvordan hyrden kommer og leiter opp den ene. Og løfter den opp ifra den situasjonen som han I. Og tar den på skuldrene og bærer den hjem. Det vår oppgave som troende. For meg så har det vært så utrolig viktig I det jeg gjør og det jeg står I. Fordi at jeg får lov til å reise på steder hvor folk ikke har det så godt. Hvor det ikke noe halleluja-rop alltid. Hvor det kanskje rop på helt andre ting. Og det å kunne komme midt I en situasjon inn I menneskers liv, hvor de sitter kanskje og de har gjemt seg, og hele verden har raset sammen rundt dem. Kanskje de har vært utsatt for økonomisk ruin. Kanskje de har skilt. Altså dette mennesker som ikke frelst. Og så kan du komme, og så kan du fortelle evangeliet. Gledesbudskap. Om at din Gud regjerer fortsatt. Din Gud, han du trodde på, han du hørte om på barneskolen, han du hørte om kanskje til og med på søndagsskolen, han regjerer. Jeg håper du en sånn en som villig til å gå over fjell for å nå noen. Selv ditt eget fjell. Og så kommer Jesaja 53. Her selve budskapet. Og du har sikkert lest det så mange ganger.
Men jeg kjenner at Jesus trykker på det. Jeg kjenner at han trykker så veldig på det. Så jeg tenker jeg må bare... Dette budskapet vi har å bringe. For vi har hatt herlig helg. Og vi har kjent at han har møtt oss. Vi har kjent at det har vært bevegelse, både fysisk og åndelig. Og på mange vis har vi kjent at jorda nærmest har bevret. Og det er så herlig. Og vi ler, og vi gråter. Og vi har fokus på hvordan vi kjenner hvordan ilden brenner oppover og nedover. Ikke sant? Og det er fantastisk. Vi kjenner at vi får lov til å få fysisk berøring med himmelen. Men ett er nødvendig. Det er å ha blikket festet på Jesus. Og vi må sørge for at vi vet hvorfor vi er her, og hva slags budskap vi har. Alt det andre, det er fantastisk, men dette er budskapet vi har, som vi må minne hverandre om, og det budskapet vi skal gå over fjellet. Jeg vet ikke hva slags fjell, altså du skal slippe å klatre over fjellene her, for de er fryktelig høye, men du forstår bildet og tanken. Og da står det faktisk fra vers 1, og dette talte jeg mye om før jeg hadde min gode dukkert her i den hellige ånd her. Det høres jo veldig fælt, kanskje ikke hellig ut å si den som sånn dukkert, da, men den hellige ånd møtte meg så kraftig at jeg blir aldri mer den samme, er det sånn? Ja. Og sånn er det bare med Jesus. Men det første verset i Jesaja 53, det hang jeg meg opp i lenge. Og nå har jeg blitt minnet på det igjen. For der står det, hvem trodde det budskapet vi hørte? Altså, hvem trodde det budskapet vi hørte? Tror vi på det selv? Hallo, er du her, eller har du gått hjem? Ja. Tror vi på budskapet? Ja. Og hva er budskapet da? Ja, sant? Altså, hvis ikke vi tror på det, hvordan i verden skal vi få andre til å tro på det da? Det er jo noe med dette her, altså jeg vet jeg litt utfordrende nå, men jeg synes vi trenger litt sånn, å sette litt sånn spotlighten på det her. Hva er budskapet? Jo, det er evangeliet. Hva er evangeliet? Jo, det er gledesbudskapet som vi skal bringe over de situasjonene som mennesker er i. Budskapet, vi må tro det, og så må vi jo selvfølgelig skape tro ved Guds hjelp i andre menneskers hjerter. Nå skal vi lese det da. Hva er det vi da skal tro på, hva vi skal forkynne? Og tenk på, tror vi egentlig det som står her i Jesaja 53? For hvis vi tror det, hvorfor oppfører vi oss ikke som om vi tror det? Det er det jeg stusser litt på. Jeg preker like mye for meg selv, så det er ikke noe... Det er noe med det at hvis du peker på den andre, sånn, er det ikke sånn eller sånt da, så er det i hvert fall minst tre fingre som peker på deg. Jesus. Vi kan faktisk rygge litt lenger opp i forrige kapittel, for jeg synes det viser hele. Fra vers 13 så tar vi der, fra Jesaja 52:13. Se, min tjener skal gå fram med visdom. Han skal bli oppløftet og opphøyt og være meget høy. Like som mange var forundret over deg. Så ille tilrett var han, at han ikke så ut som et menneske. Og hans skikkelse ikke var som andre menneskebarn. Slik skal han bestenke mange folkeslag. Konger skal lukke sin munn for ham, for det som ikke var fortalt dem, det har de sett, og det de ikke hadde hørt, det har de forstått. Hvem trodde det budskap vi hørte? Og for hvem ble Herrens arm åpenbart? Han, altså Jesus, er det handler om her, skjøt opp som en kvist for hans åsyn, som fra en rot i tørr jord. Han hadde ingen skikkelse og ingen herlighet. Vi så ham,
men han hade inte ett utseende så vi kunde ha vår lyst I han. Föraktet var han och förlatt av människor, en smärtens man, välkänd med sjukdom. Han var som en som folk skjuler sitt åsyn för. Föraktet och vi aktet han för intet. Så kommer det här som jag dyp om vi faktiskt tror på. Sannelig, våra sjukdomar har han tagit på sig. Och våra piner har han borit. Men vi aktet han för plaget, slått av Gud och gjort eländig. Men han blev såret för våra överträdelser. Knust för våra missgärningar. Straffen låg på han för att vi skulle ha fred. Och vid hans sår har vi fått legedom. Halleluja. Jag stoppar och läser resten, men vet du vad? Att det, om det står I nästa slutet av nästa vers, vers 6. Herren låt den skyld som låg på oss ramma ham. Jag måste ta vers 7, för jag må. Det bara så. Han blev misshandlet och han blev plaget, men han upplåt icke sin mun. Lik ett lam som föres bort för att slaktes, och lik ett får som tiger när de klipper det. Han upplåt icke sin mun. Det var då för folkets missgärning skyld att plagen träffade en. Detta är budskapet. Detta är budskapet. Vem trodde det budskap vi hörde? Jag måste spørre mig själv många gånger, Solfrid, tror du på det här? Och jag ska säga, det är inte enkelt. Man kommer och säger halleluja, jo, hej, inte sant? Och man säger, ja, Jesus helbreder sjuka, och det är, oj, och det är fantastiskt när han gör det. Han har helbredat flera allerede denna helgen här. Jag ser det stött och stadigt att han gör det. Men jag ser också att han inte gör det. Och det är aldrig grejt för mig. Det är aldrig grejt för mig, jag förstår inte varför. Och vi prövar att skriva böcker och förklara I alla ändar och bäver på allt möjligt. Vi har lagt en stor teologi om varför folk inte blir helbredda. Det står inte I Bibeln att du ska göra det. Vi trenger inte utlägga en sån lång teologi på varför människor inte blir helbredda. Det är vissa ting vi rätt och slett inte förstår. Och det ska vi la vara Herrens visdom som han ska ge oss I sin tid. Vi må faktisk akseptere at vi skjønner ikke alt. Det Gud vi snakker om. Men det aldri, aldri, aldri Guds vilje at noen skal være syke. Aldri. Gud legger ikke sykdom på folk. Det ikke en sånn Gud vi har. Gud kjærlighet. Og folk skjønner jo det, at kjærligheten, den legger ikke sykdom på folk. Og det ikke din skyld. Ja, selvfølgelig, hvis du har spist gift, så det klart at det vil jo påvirke deg. Altså, det jo klart. Og det jo klart at hvis du putter I deg en hel her med ting som ikke kroppen din laget for å ha, så vil jo det prege deg, så du jo litt med på det da. Det jo klart. Men det, altså, hovedtrekket så det jo, altså, vi lever I en verden, hvor det faktisk sykdom. Sånn det bare. Og Jesus kom for å sette oss fri ifra sykdom. Men når du ser at mennesker går bort, mennesker dør, som vi har bedt for I mange år, kanskje, vi har kanskje stått I bønneringer og alt mulig, så det ikke så lett å si, ja, jeg tror dette budskapet. Det ikke så lett og si det at ja, Jesus helbreder I dag. Vi hadde et tilfelle I vår menighet som holdt på å knekke ryggen på troen I menigheten. Rett og slett, vi hadde en nydelig ung mann. Vi hadde vært på misjon, han hadde vært nygift. Herlig gutt. Han var bare et par og 20. Fikk kreft. Og menigheten sto I tro. Alle ungdommene sto I tro.
Og de gjorde alt de kunne etter boka. De fasta og de ba og de salva og de hadde våkenetter og de hadde bønneringer. Og de var på sykehuset, de la hendene på dem, de salva. De gjorde alt som de visste at Bibelen sa. Alt. Men allikevel så mista vi. Og det holdt på å knekke ungdommene og alle sammen og deres tro. Hvordan det mulig? Og vi søkte forklaringer. Ja, Gud har god råd. Altså, vi kommer med alt. Ja, det vel en mening med det. Kanskje det var for at han skulle slippe et eller annet. Nei, for noe tull. Det meningsløst. At en ung mann blir tatt bort i en alder av par og 20 eller noe sånt. Det meningsløst. Det ikke noe mening i det. Og det må vi faktisk akseptere. Det ingen mening. Jeg tror ikke det var meningen vi skulle miste den. Men jeg tror alle helhjertet av menneskene, de ba rett. Men vi forstår ikke alt. Vi ser ikke alt. Men vi må likevel tro budskapet. Nok til å gå til neste mann. Og neste mann. Og neste mann igjen. Og neste mann igjen. Jeg nyter å høre undervisning av mennesker som lever i helbredelser. Spesielt da, jeg jo litt vel opptatt av helbredelser da. Jeg kan ikke noe for det, for jeg synes det så fantastisk når mennesker blir fri. Jeg slår piruetter. Jeg ikke sprek nok til å ta sånn der og slå stiften, men det jeg prøver nesten. Men du hører, vet du, det så populært nå med han, noen av dere kanskje har hørt om han Todd White. Han jo liksom det store hotte, han jo inn, han jo den som liksom bare, det jo nesten Jesus med rastafletter, det bare, altså alle helt, han jo, han blir jo løftet opp som en, jeg vet ikke hva. Han var jo i Bergen her i fjor, han kommer igjen, vet jeg. Han skal komme på Visjon Norge nå. Alle sånn, når Todd White kommer, da. Ja, men det som mange av dere kanskje ikke vet, det at Todd White, han har kun vært frelst i 10 år, 11 år, noe sånt. Men Todd White, han ble radikalt frelst. Så begynte han å tro på det som sto i Bibelen, så han begynte å be for folk. Og at de skulle bli friske. Han ba for en, skjedde ingenting. En til, skjedde ingenting. Neste, skjedde ingenting. Så de neste 10 skjedde ingenting. De neste 20, de neste 50, de neste 100, de neste 300, neste 500, skjedde ingen verdens ting. Og jeg ikke helt sikker, for det kan hende jeg blander. Men jeg skal ikke overdrive, så jeg vet i hvert fall. Altså, for at det ene mennesket hadde vel 1000 mennesker som ba for, andre det var 700, så kan du si det var 700 han ba for da. Tenk når du har bedt for 700 mennesker, og ingenting skjer. Da det ikke mye lett å tro på budskapet, altså. Men det har noe med det. At du står fast på budskapet likevel. At uavhengig av hva du ser og hører, så likevel så det Gud som regjerer. Allikevel så han frelseren. Allikevel så han legen. Men det som da skjedde, for det kan jo hende noen av dere som ikke vet hvem han det som da skjedde, var at plutselig så var det en forløsning i tegn og under, som gjorde sånn at det plutselig så ble nummer 1 og nummer 2 og nummer 3 og nummer 4 og nummer 5 og så videre helbredet for de utroligste ting. Så han går jo, det som gjør at han så populær nå, jo det at han går rundt på gater og streder, og stort sett hovedprosenten av de han legger hendene på, og ber i Jesu navn, enkelt og greit, blir helbredet. Han ga seg ikke. Han sto fast på budskapet om at Jesus helbreder i dag. Jeg tror jeg hadde gitt opp et eller annet sted der underveis, skal jeg være helt ærlig. Den andre personen jeg snakker om, det et menneske som stort forbilde for meg, som dere kanskje har hørt om, heter Heidi Baker. Misjonær,
fantastisk menneske som arbeider rett og slett I jungeln og vasser langt inn I blant pygmer og alt. Hun havnet opp på prekestolen, men hun trives ikke der. Hun trives best med et barn I armene. Og får lov å formidle Guds kjærlighet og kraft og mater tusenvis av unger med mirakler. En dame som virkelig har gitt hele livet sitt til Jesus. Hun har blitt skutt på, hun har blitt fengslet, hun har blitt torturert, hun har opplevd det meste. Hun fikk det for seg at hun skulle be for blinde. At de skulle få syn. Og bestemte seg for det, så på alle møtene hun hadde, så kalte hun opp alle de blinde. Det tøft det. Vet ikke om jeg hadde tørt. Alle blinde kom fram, dere skal bli helbredet nå I Jesu navn. Hun la hendene på alle sammen, og ingenting skjedde. Alle gikk like I mørken tilbake igjen. Neste møte, samme. Neste møte, samme. Dette skjedde igjen og igjen og igjen. Likevel så fortsette og fortsette og fortsette. For hun hadde fått det for seg at de blinde skulle få syn. Jeg lurer på om det var hun som var rundt 1000 da. Mennesker. Plutselig en dag, så det ei. Som tilfeldigvis hadde samme navn, bare på et annet språk. Plutselig så fikk han syne. Og så kommer neste mann, fikk syne. Og neste mann der igjen fikk syne. Og de tre første, de hadde samme navn som henne. Og etter det, så har han sett rett og slett at Jesus har helbredet hver eneste en som hun ber for, der I jungelen og rundt forbi. Tusen stykker. Jeg tenker vi trenger å lære oss litt utholdenhet. Litt tålmodighet. Vi står fast inntil muren sprekker eller hva det vi. Jo, vi går til det slår igjennom. For uansett, Guds ord, det står og det står fast. Uansett hva jeg ser og hører. Så jeg kommer til å fortsette å be og be og be og be og be. Og jeg håper du med meg. Hallo? Ja! Vet du, det ikke bare spesielle mennesker han bruker. Han bruker akkurat den han vil. Han. Altså, tenk på han Todd White. Altså, han så jo ikke mye rødde ut han I begynnelsen når ting begynte å skje. Jeg har jo sett noe av de første opptakene men altså, en gæren mann med hår rett til vær. Så, altså, det, han var jo, nå, han jo nå henger han jo ned, men det fordi at han har rastafletter som holder det nede. Men han han jo ikke helt A4. Han ikke noe typisk pinsevenn, liksom, eller noe annet. Han ikke noe sånn. Og vi har jo sett den på nært hold, vi var jo, altså jeg har jo ikke pratet med en person, men det skal jeg ikke påstå altså, så det blir skryt. Men vi har vært, jeg har fått labben hans på huet på et tidspunkt. Og det gikk litt fort I svingene, så jeg vet den var der. Men allikevel, så, og vi har vært og hørt undervisningen, når jeg sier vi, så det faktisk meg og Id, for vi på ride. Vi på ride. Grunnen til at vi på ride at vi sultne på Jesus. Vi jager etter Gud. Vi skal se det, vi skal ha det. Det ikke snakk om noe annet. Folk kan bare si akkurat hva de vil. Det sånn der, vi kaster oss inn for det at ja, dette her må vi ha. Så enkelt det. Vi etterjager det. Med en iver som nesten farlig. Jeg kjenner jeg må spørre meg selv støtt og stadig solfritt, tror du? Jeg kan ikke drive og spørre deg, tror du? Jeg har ikke noe med din tro å gjøre jeg. Har jeg vel ikke noe med? Hvor stor eller liten den der? Den på størrelse med et sennepsfrø, så den stor nok. Men jeg må gå til mitt hjerte. Solfrid, tror du budskapet nok til å gå over det fjellet? Og gå over det fjellet som kanskje heter kreft. Og gå over det fjellet som kanskje heter Alzheimer. Som heter Parkinson. Som heter leddgikt. Som heter diabetes. Som heter, altså jeg vet ikke hvilket fjell. Solfrid, tror du på budskapet? Nok til å løpe selv om du ikke ser det der og da? Tror du allikevel nok til å strekke handa ut og si, kan jeg få lov å be for deg? Jeg har gode nyheter. Jesus døde for sykdommen din. Jesus døde for plagene dine. Våger vi det?
for et budskap. Og ikke bare det med sykdom. Folk tror jo det at Gud straffer dem også, vet du. Han kan begripe sånn dranglære. Gud straffer ikke han, for straffen blir lagt på Jesus. Jesus tok all straffen. Og Jesus betalte det fulle prisen med sitt blod. Så kjøpte han deg fri ifra alle plager, alle slags sykdommer, all skam, all mobbing og alle sånne ting som ligger. Altså jeg selv har en historie som du ikke vil høre engang. Jeg har ikke tenkt å grave den opp, for den lukter. Den begravd. Jesu navn. Jesus betalte for at du og jeg skulle være fri. Det ikke en pris du skal betale lenger. Jesus betalte totalt prisen, fullstendig. Og han gjorde det så grundig at du skal aldri trenge å betale noe som helst. Du skal ta det imot, for det gratis. Og på samme måte så skal du gi det videre, fordi det gratis. Og det for alle mennesker. Og det er ikke noe billig evangelium. Det kostet Jesus alt. Det kostet han absolutt alt. Og jeg tenker på det. Noen ganger så klarer jeg nesten ikke å tenke på hva det kostet han. Hvis du våger å ta et blikk inn i hva Bibelen beskriver om Jesus. Som vi nettopp leste, jeg skal lese det igjen tilfelle du har glemt det, for det fort gjort når det mange bibelvers. Vi står i vers 14 i kapittel 52, så står det: Så ille tilrett var han, at han ikke så ut som et menneske. Hvor ille tilrett skal en person være for at du ikke skal kjenne igjen at han et menneske en gang? Det var grusomt det som traff Jesus. Det var straffa som du og jeg skulle ha det. Det var helt forferdelig. De kunne ikke kjenne igjen at han var et menneske engang. Hvorfor? Fordi han elsker oss. Du kan lese ut av litt andre skrifter, og så kan man sette sammen bildet, så vil du se at de reiv skjegget ut av ansiktet på ham. Å nei, kan ikke snakke om sånne ting, han så fælt. Og, det jo, nei, men søte, snille Jesus er vår beste venn, og lalala. Ja, men vet du, dette her er ikke noe søtsuppe. Dette er blodig alvor. Jesus betalte prisen til fulle for den straffa som vi skulle ha. Han gikk inn i stedet for deg og meg. Det var du og jeg som skulle sett sånn ut for alt det vi holder på med. De dro ut skjegget av ansiktet på ham. Og du som har skjegg, hold fast. De tok en tornekrone og fletta for å håne ham. Så tok de en tornekrone, og noen sier det var sånne torner. Og det var ikke noe små, det var ikke liksom små rosetorner, altså. Det var store, kraftige torner. Og de tok denne her, og til og med, og så satte de inn, bare tredde de nedover hodet på Jesus. Og som ikke det var nok, så tok de stokker, og så slo de ham i hodet. Så piggene gikk inn i hjernebarken på ham. Hvorfor det? Det var for dine og mine psykiske og mentale plager. For angst, for bekymring, for frykt, for alle slags sykdommer som har med hodet og det mentale å gjøre. Jesus, han tok hver eneste smerte, hver eneste stikk, hver eneste... Ja, jeg finner nesten ikke ordet, for jeg klarer ikke nesten å beskrive hvor ille det må ha vært. Og jeg vet at jeg beskriver det ille nå, og jeg ser at mange de vrir seg i stolen, for de syns det. Men vet du, det var verre enn det jeg beskriver det. De mishandlet Jesus så mye at det ikke var blod igjen i kroppen hans. Hvorfor?
Fordi det var det behaget Gud å knuse ham. Det var Guds vilje at han skulle knuses for våre misgjerninger. Straffen tok han til fulle. Guds vrede ble tømt utover Jesus. Rett og slett fordi han ønsket å kjøpe deg fri. Han har gitt alt. Han har gitt absolutt alt. Han ga til siste blodstråpe. Ga for å sette oss fri. Hvem trodde det budskapet vi hørte? Jeg tenker Jesus må hjelpe oss til å forstå at han gjorde det for oss. Han gjorde det for deg. Ja, men jeg, hvem jeg? Jeg kan vel liksom, trenger liksom ikke så, det ikke så viktig. Jeg jo ikke, hvem jeg? Du så viktig for Jesus at han valgte å dø en forferdelig død for at du skulle være fri. Jeg har lyst til å bare sette den fokusen, for etter hvert skal vi dra fra hverandre. Og det fantastisk å ha i minne alle disse herlige opplevelsene. Og vi skal ha dem. Men vi har et vidunderlig evangelium. At så høyt har han elsket verden. At han gav seg selv. Sin enbårne sønn står det da, hvis du skal ha det riktig. Ja. Men han ga seg selv for å kjøpe deg fri. Han ble pinet, han ble hånet, han ble plaget. Og det er på korset du finner friheten din. Med å si at, vet du hva, Jesus, jeg forstår det ikke, jeg skjønner det ikke. Men jeg tror det. Og jeg vet det er for meg. Og hjelp meg til å gripe det. Hjelp meg til å ta det imot på en sånn måte at det gjennomtrenger hele mitt vesen. At det gjennomtrenger hele min tanke. At det gjennomtrenger så mye at det blåser sykdommen ut av kroppen på meg. La din kraft og din ild bevege meg så mye at jeg får det som du har kjøpt til meg. Jeg personlig, jeg har fått et flunkere av nytt kne av Jesus. Det fantastisk det. Han reparerte ikke engang på det gamle, han bare ga meg et nytt kne. Personlig så har jeg opplevd at han har fjernet, jeg hadde brudd i ryggen, tre prolapser på et tidspunkt, og fiksa ryggen min totalt. Totalt. Den er helt normal. Ikke noe problem med det i det hele tatt. Det er enkelte ting som jeg ikke er helt frisk fra enda. Det er det. Men andre ting. Jeg husker det var en gang jeg lå, jeg hadde så smerter at jeg fikk ikke puste. Jeg klarte ikke å si navnet Jesus en gang. Det var helt grusomt. Det kom i sånne bølger, og det var ingenting som hjalp. Og det var helt, helt forferdelig. Og til slutt så klarer jeg å viske og sette litt lyd på, og så sier jeg, Jesus, hjelp meg. Og så kjenner jeg bare sånn helt fysisk at smerten bare, og så er den borte. Helt sånn. Jeg vet ikke hvorfor jeg har fått lov å oppleve det. Jeg tror ikke jeg har gjort noe riktig. Jeg tror ikke jeg har gjort noe gærent heller. Jeg vet ikke. Men jeg fortsetter å tro. Jeg fortsetter å be. Jeg fortsetter å stå i det. Og det må du gjøre også. De du ber for. De du har i tankene dine når vi ber sammen og sånt. Og stå fast. Ikke gå på det som du ser eller ikke ser. Ikke gå på det, men stå fast. Stå fast hele veien. Fordi at det vi mister frimodigheten og tør ikke å gå og fortelle mennesker budskapet om at Jesus har satt oss fri.
hvis ikke vi får den trua vi skal ha. Og det står et sted, jeg litt usikker på hvor det står den akkurat nå, jeg bare tar det etter hvert som det kommer opp I hodet mitt, men det står det at det står I en oversettelse, du må gjerne finne det ut for meg etter hvert, men vet du, det står I en oversettelse, så står det, ha Guds type tro. Mm-hmm. Hva Guds type tro? Det en gave. Det den troen som blir gitt deg. Du kan ikke pumpe opp den, skjønner du. Det går ikke. Den troen som blir gitt deg. Hvis ikke du har tro, så kan du få bruke hans tro. Og hva skal du tro på? Jesaja 53. Ordet om korset. Og de seiret over ham I kraft. Av lammets blod og det ord de vitnet. Fortsett å bekjenne ordet over livet. Fortsett å bekjenne over alle fjeller, over alle berg, over alle omstendigheter. Fortsett å stå fast og la Jesus gi deg sin tro. Jeg tror han har tro nok. For han troens opphavsmann og fullender. Og jeg tenker, jeg vet ikke hvorfor Jesus ber meg om å dele akkurat det her, men det bare, jeg bare kjenner det trykker sånn på at det, jeg tenker selv, tror jeg? Nå, ikke alltid. Så mye som jeg kanskje skulle. Man skal jo være trospredikant, skal man ikke det? Man skal liksom være sånn. Men jeg tror på ordet. Jeg tror på skriften. Jeg tror på hver eneste bokstav. Hver eneste utropstegn, hver eneste komma, hver eneste tøddel. Jeg tror på hver eneste ark. Jeg tror på absolutt alt som han har sagt, han har gitt oss det skriftlige. Jeg tror på det. Selv om jeg ikke ser det. Men jeg jager etter det. Jeg jager etter det. Jeg jager etter det. Hvem trodde det budskap vi hørte? Tror menigheten på budskapet? Tror Guds folk på budskapet? Vi som har opplevd Gud denne helgen. Vi har et budskap å bringe ut. At Jesus lever. Jesus helbreder. Jesus rører ved mennesker. Jesus støper mennesker I den hellige ånd og ild. Jesus gir tunger og tungetale. Tegn, under og mirakler. Jesus berører mennesker så dypt og så sterkt at livet deres forvandles for evig. Han gjør det I dag. Han gjør det nå. Han gjør det her, og han skal gjøre enda mer nå etter hvert som vi går I ettermøte. Han skal berøre hver enkelt som strekker ut handa si og sier, «Jeg tror, hjelp meg, min vantro, men hjelp meg, for jeg må ha det, jeg må tro det, og jeg vil stå fast. Jeg vil stå fast.» Jeg skal bare gå tilbake til første verset her, for jeg kjenner jeg blir minnet på det her. Vers I kapittel 52. Våkn opp. Våkn opp. Kle deg I din styrke, sier han. Ta på deg ditt høytidsskrud, Jerusalem, du hellige by. Vers 2. Rist støvet av deg og stå opp og ta sete, Jerusalem. Gjør deg løs fra båndene om din hals, du fangne, Sions datter. Reis deg. Gå. Løs hva det enn som hindrer deg. Få det vekk. Og gå, for vi vet at vår Herre lever. Og som det står på slutten av vers 7, at vi skal si, din Gud regjerer. Vår Gud regjerer. Vår Gud regjerer her. Han regjerer I våre liv. Han regjerer I Ballangen. Han regjerer I hele Norge.
Vår Gud regjerer. Og det står vi på. Og på å si, inte Dovre faller, men det bare kom til meg. Ja. Inte fjellet faller. Tjort. Ikke ta det som noe sånn her fordømmelsesgreier. Liksom, tror jeg på budskapet? Ikke gjør det, for det er ikke det jeg kjenner at den hellige han trykker på. Det er bare sånn. La deg selv få lov til. Tillat deg å tro på budskapet. Tillat deg å tro at Guds ord regjerer over alle omstendigheter. Helt uansett så vil du alltid se at ordet seirer, og ordet ble kjød og tok bolig iblant oss, og vi så hans herlighet. Halleluja. Da kan vi forvente herlighetsskyen som kommer budskapet. I kveld skal han bare røre ved deg. Det er alltid mer. Jeg tenker, ja, men jeg fikk så mye på fredag. Jeg fikk så mye på lørdag. Jeg fikk så mye på formiddagen. Er det mer? Alltid mer. Det er en utømmelig kilde hos Jesus. Utømmelig. Den som tørster, det pleier jeg å si her ofte, det sier dere også. Den som tørster, han kommer. Det er din del. Det er din del. Og da skal du ikke bare komme og stå der og prate høl i huet på Jesus. Da skal du komme og drikke. Og hvis du prøver å drikke og prate samtidig, så vet vi hva som skjer. Det blir ikke pent. La han få lov å fylle. Så du har noe å gå med på mandag og tirsdag og onsdag og torsdag og fredag og lørdag. Bordet er dekka. Ordet er gitt ut. Jeg har gitt mitt. Nå tar Jesus resten. Jeg håper han har berørt deg sterkt i hjertet, at du kjenner at du våger å be for en til. Og en til. Og en til. Og en til. Vi gir oss ikke før vi ser det. Vi gir oss ikke før vi ser det. Amen. Amen. Halleluja. Nei, jeg må si det også. Vent da, jeg må ha det. Jeg kan få lov å si ja. Kan jeg det? Ja, det går. Ja. Altså, Anne-Irene, hun refererte til et budskap som kom i stua her, helt når vi møttes på fredag. Og hun sa ikke så veldig mye sånn detaljer, men hun snakket om noen krusninger i vannet og disse her tingene der. Men kan du si, jeg fikk et bilde når budskapet kom. Så fikk jeg et bilde hvor jeg så dette her med krusninger i vannet. Men så jeg jo da, jeg vet ikke om jeg fikk beskrive det sånn ordentlig, men jeg så hvordan dette her på en måte, sånn som bølgene, det trakk seg tilbake, og så kom det kraftigere. Og så trakk det seg tilbake, og så kom det enda kraftigere. Og så trakk det seg tilbake igjen, og så ble det som en stor sånn tsunami, som en svær vegg, som bare slo over alt sammen. Det var liksom sånn, du så ikke noe annet enn bare liksom skum og vann, og alt var bare sånn, og det bare slo ned, du hadde ikke sjans til å stå imot. Og når den bølga hadde lagt seg, kjære Jesus. Så jeg noe som fløyte i vannet. Jeg så krykker. Jeg så rullestoler. Jeg så bandasje. Jeg så alle disse duppedingsene som folk har for å klare å gå. Jeg så det bare duva rundt uten eier. Jeg ser det for meg nå. Det er bare så... Det vil komme. Og du kan ikke stoppe det. Bølja er i gang. Og den er i gang over Ballangen. Men den vil komme over hele Norge. Jeg bare taler det ut. Det er så viktig å sette ord på det. Det er ganske sterkt det bildet når du ser, altså det er sånn, jeg vet ikke om krykker kan flyte en gang, men dette er fløyt. Og det var ingen eier.
alle var blitt berørt av bølgen. Halleluja. Far, skaper, Herre, Mester, jeg takker deg for at vi kan få lov til å feste blikket på det fullbrakte verket. At vi kan få lov å fryde oss sammen over at du har tatt alle våre sykdommer, alle våre plager, alle våre misgjerninger har du tatt bort. Vi er fri. Du har renset oss I ditt dyrebare blod, Jesus. Herre, hjelp oss til å tro det. At vi rene og rettferdige og himmelen verdig, fordi du betalte prisen. Du betalte prisen. Derfor kan vi stå innenfor tronen og ta imot når som helst og hvor som helst, fordi du har gjort det ferdig, Jesus. Takk, far, at når du ser oss, så ser du oss I sønnen. Du ser oss I Jesus. Du ser oss I Kristus og I hans fullbrakte verk. Og du ser oss som rensa og rene og hellige. Og du ser oss I Kristus. Når du ser på oss, så ser du din sønn Jesus. Og da får vi det vi ber om. Fordi Jesus har betalt for det. Priser deg, Herre. Takker deg, Herre, at vi har seier I kraft av lammets blod. Og det ordet vi vitner. Takk, Jesus, at du skal berøre mennesker her I kveld. Takk at du skal røre ved hver enkelt en. Takk at det alltid mer å få. Takk at vi kan tro det, og vi kan tale det ut, og vi kan gi det til hverandre. Og vi, når vi reiser herifra, så skal vi bare fortsette å gi det videre. Takk, Herre. Kom, Helligånd, med ditt nærvær. Stå med meg og be om at den hellige ånd skal forsterke nærværet sitt. Hvis dere vil reise dere, så det flott. Skal vi bare be sammen om at den hellige ånd skal bare forsterke nærværet sitt? For han her, men vi trenger å virkelig kjenne. Inviter den hellige ånd til å bare forsterke sitt nærvær nå. Velkommen, hellige ånd. Opplys Kristus for oss. Vis oss korset. Vis oss det fullbrakte verket. Kom, Helligånd, hjelp oss til å påkalle Jesu navn. Med hele hjertet. Med ånd og med sjel og med kropp og med hele vårt vesen. Min sjel, lov Herren og alt som I meg prise hans hellige navn. Halleluja, Jesus. Kom, Herre, sterkere, mer, Herre. Berør oss, Herre. Berør oss. Kom ditt nærvær. Løft stemmen din. Løft stemmen din. Inviter ham til å gjøre akkurat hva han vil. Akkurat det han vil. Ja. Kom Jesus, kom Jesus. Mer Herre, mer Jesus. Kom mer Herre. Kom med din ild Herre. Kom med ild Herre. Abrasha katakasa. Kom Jesus, mer av deg. Ravashanto. Be han om å røre ved deg personlig. Takk Jesus. Kom med. Hellig, hellig, hellig du, Herre. Hellig, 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 hellig du, Far. Hellig kong, hellig, hellig ren. Shabba, shabba, sekare, shabba. Hei, og da, sekare, shabba, shabba, shabba. Rør ved ditt folk, Herre.
Rør ved ditt folk, Jesus. Rør ved oss, Herre. Mer, Herre Jesus. Mer, Jesus. Mer, Jesus. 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 Tack Jesus. Tack Jesus. Helgar du här. Helgar. Kom och fyll hela templet. Kom och fyll hela templet med din härlighet Jesus. Kom här. Fyll hela templet med din härlighet. Pris dig. Tack Jesus. Berör ditt folk, Herre. Berör ditt folk, Jesus. Mer. Jesus. Halleluja. Kom med ditt närvaro, mer Jesus. Mer, Herre. Mer, Jesus. Tack, Jesus. Gör det, jag får göra. Unnskyld meg at det bare... Jesus. Mer Jesus, mer Jesus, mer. Jesus. Takk Jesus, takk Jesus. Hjertet der hvor du står
står. Han gir salve til dine sår. Jesus, han mer enn nok for deg. Din synd han tok på seg. Åpne ditt hjerte der hvor du står.